Du har kanskje hørt snakk om avstanden fra jorda til forskjellige stjerner og galakser. Men hvordan kan man måle disse avstandene? Det er hva vi skal se på i denne sekvensen. En metode man kan bruke for å finne avstanden kalles parallaksemetoden. I figuren til høyre har vi tegnet opp jorda, sola, ei stjerne vi ønsker å finne avstanden til, og Karlsvogna i bakgrunnen av stjerna. Vi har tegnet en linje fra jorda og mot stjerna. Dette er vår synslinje. Linjen fortsetter videre bak stjerna. Dette for å illustrere bakgrunnen vi ser bak den. I det jorda går rundt sola vil bakgrunnen forandre seg. Man kan se at når stjerna flyttes nærmere jorda, vil bakgrunnen man ser bak den forandre seg raskere. Og vi vil se mer av bakgrunnen, mens jorden roterer rundt solen. Når stjerna er langt borte, forandres bakgrunnen vi ser bak den saktere, og vi ser en mindre del av bakgrunnen bak stjerna, mens jorden roterer rundt solen. Ved hjelp av dette prinsippet kan vi finne ut om stjerna er nært eller langt borte. For å se hvordan en finner en mer nøyaktig avstand til stjernen, trenger vi et regneeksempel. Sekvensen settes på pause. Du har nå muligheten til selv å flytte på stjerna og se hvordan bakgrunnen forandrer seg. Trykk så på knappen for å se et regneeksempel eller en simulering. Vi skal nå se på et eksempel på hvordan man kan finne avstanden R til stjernen. Vi har målt vinkelen P. Den er 0,00211 grader. Avstanden til sola er 1 astronomisk enhet. 1 astronomisk enhet er lik 1,5 ganger 10 i 11. meter. Vi kan nå bruke sinus til å beregne avstanden til stjernen R. Sinus er lik motstående katet delt på hypotenus. Setter inn det vi vet fra figuren. Omskriver formelen ved å gange med R på begge sidene. Stryker R mot R. Deler med sinus P på begge sider. Stryker sinus mot sinus. Setter så inn tallene vi har oppgitt. Ved hjelp av kalkulator får vi da at avstanden til stjernen er 4,07 ganger 10 i 16 meter. Dette er avstanden til vår nærmeste stjerne, bortsett fra sola. Proxima Centauri.